var jeg fremme. Her er altså laksefabrikken. Vi får jo ikke gå før det er tomt for laks, så du vet jo liksom aldri hvor lenge... Jeg vet aldri hvor lenge jeg skal på jobb, om det er til 2 eller til 5, liksom. Så får vi se da, hvor lenge jeg blir på jobb i dag. Men nå må jeg i hvert fall inn. Nå har jeg kommet hjem fra jobb, og har fått vaske av meg lakselukter. Nå er vi ut forbi klubbhuset til Erling. Jeg tenkte egentlig bare å vise dere hjemmebane til Erling da, og klubbhuset deres, og garderoben og litt sånn. Så da kan vi bare gå inn egentlig. Er du klar for å vise klubbhuset ditt? Her trener jeg på styrke da. Eller med egentlig. Valgtrote pleier det alltid å være sånn. Ja. Nå må du være der for å reise med kamera. Hvor er Erling som plasser? Skoene er på bakken. Ah, ja. Ok. Jeg har dere å spille sjakk. Seriøst? Altså utsikten da. Og jobben min, ja. Den der. Ja. Det var egentlig alt. Ditt andre hjem. Ja. Før jeg kom her på feriene, så var det liksom to ting jeg så på bilder da, når jeg søkte på feriene. Og det var en sånn foss, som gikk ned fra et sånn fjell ut i havet. Og så var det en sånn stein i havet, med sånn hål i, ja. Men i hvert fall, vi bor egentlig rett med begge to. Og nå som jeg har bil, så kan vi bare kjøre bort. Jeg har ikke vært på den fossen, men jeg har jogget bort så jeg kan se den steinen i havet. Så ja, det gleder meg veldig til å se, for det ser sinnssykt fint ut på bilder i hvert fall. Ok, da har vi stoppet på den første plassen. Så det ser litt sant ut også, langs veien her. Oi! Stopp! Erling, de roper på deg! De roper på deg! Ja, så her kan du slappe av på en benk, mens du nyter utsikten på den lille øya der. Det ser ut som en snegle. Så det er bare å slappe av med den fine utsikten. Kom igjen! Fint. Oi, han var faktisk litt skummel. Oi. Det var små. Nei, det er så hår som de er. Her skal vi ha et piknik en dag. It's pretty! Pretty, pretty! Oi, skulle jeg på litt basho. Det er helt vanlig. Det er helt vanlig her. Sant, Arling? Det er helt vanlig å skli på basho her. Ok, nå skal vi til fossen. Skal du smile av, egentlig? Thank you.
bare si hva du kan på færøysk? Nei, vi kan ha en samtale. Ok, jeg begynner. Hallo. Hei. Hvordan går det? Hvordan går det? Nei, det var jeg som skulle si det. Hei, hei. Hei. Hvordan går det? Går det bra? Ah, bra, bra. Ok, suchast. Suchast. Nei, det er suchast. Eller suchast. Suchast. Vi må gå på butikken da. Ja. Handle inn til taco. På den lille søte lokalbutikken. Som er rett ved siden av der vi bor. Flaks for oss. Titt, titt. Erling er på trening. Så jeg tenkte at vi kunne gå innom treningen hans. For å se. Bare å se egentlig. Jeg har ikke vært der nede når de har trent. Så var det egentlig bare til å gå ned. Skal vi se om vi finner Erling. Går Erling der? Oi. Jeg vet ikke hva dagen vi har opplevd. Det er ganske deilig også. Akkurat nå så blåser det ikke. Klokka er 7, og Erling er fremdeles på trening. Det er ikke så veldig mye mer for oss å gjøre nå i kveld. Vi skal bare lage mat og slappe av. Men nå har dere i hvert fall vært med på en litt sånn hverdag for oss her oppe. Hvis du likte videoen og har lyst til å følge med på oss videre, så kan du gå inn på kanalen min på YouTube og abonnere. Ja, det var egentlig det vi hadde å vise dere, så takk for at dere så på denne videoen.